Wow. Nei, fader. Han har ikke våpen da. Slå med våpenet ditt. Dør du, så fader. Dør du. Hei, og velkommen til Daniel, Simen, og i dag skal vi spille Bed Wars med It's Arvid, ikke sant? Hei, og vi spiller på mappet Western. Ja, det gjør vi. Ja. Hvis dere har sett introen på Kaim sin video, hva? Ja. Så har dere hørt at Mitch er captain og Kaim er skuespillere. Og min pappa. Det er ikke noe takt. Vi bygger mid. Jeg lager rustning, lærer stuff. Ok. Mm. Ja, gå til mid med en gang, du. Jeg liker å være her på basen og kose meg her litt med brus og masse sånne ting. Så, det er iron nede i den gruva her. Så jeg liker det mappet her, gjør dere. Ja. Hva synes du om mappet? Nå kommer vi til mid. Ok, så bra. Ja. Så dere synes ingenting om mappet? Jo. Venstre er vel bra. Tar du han? Sånn. Nå er jeg gulsvart. Han prøver å stikke av. Ok, han lagde den taktikken. Jeg kommer til dere. Jeg kommer til dere. Jeg dritt meg, Gud. Eller, jeg lager mat, jeg. Ok, ja. Sånn. Egentlig nå skulle dere se dansen selv mens jeg var her, men... ja. Jeg trenger hjelp med. Ok, jeg kommer. 9 gull. Ja, jeg slår. Nå har du vel? Det var jeg som slår ut, da. Jeg tok han, jeg måtte være litt stille. Åja! Har du tatt... Har du tatt gule teamet allerede? Ja, jeg gjorde det. Eller du har tatt senga, men du har ikke tatt teamet da. Nei, okay. Jeg har ikke tatt teamet, men jeg synes det var veldig enkelt da. Har du Aron? Aron, ja, det har jeg faktisk. Ok, har dere protectet bedden? Nei, bedden er ikke protectet i det hele tatt. Men jeg skal gjøre det nå. Jeg skal protecte den. Ok, da lager jeg litt sånn. Jeg har bue allerede. Jeg har ikke bue. Jeg har 6 ensen. 7 gull, ok. Kan jeg få noe gull, eller er det bare nok til dere? Så er jeg 7 gull nå. Oi, nå protekter jeg bedden, så... Så 7 gull. Åh, det er så koselig å ta bedden ut, folk. Hæ? Så mange bedder du har tatt nå. Den runde her kommer til å bli så enkel, at... ja, det er samme folk, det er de samme folk vi spilte i runden. Ja. Og vi spilte en runde i sted, så er det de samme folka, liksom. Okay. Ja. Men hvor er dere nå? Jeg kommer til dere. Unntatt vi var ikke på team i sted, da. Ja, nå er han innestengt. Her er gull! Jeg kan bli med og... Hjelp! Jeg kommer til å dø. For å si det sånn, jeg har gull. Dette blir et kjapt game. 3 gull! Dette kommer til å bli et kjapt game. Men, det er bedre enn at du tar lang game, da. Ta yellow. Da kan vi ta flere, sikkert. Takk for meg, da. Ja, takk for meg, da. Hjelp! Shit. Det er en bak meg! Ta han! Mer. Ta han! Jeg blir skutt på. Jeg tar nytt, Jeg tok den. Det kommer sikkert en ny gul. Ja, det gjør nok det. Men jeg fikk akkurat ikke 4 gull da, men da lager jeg i hvert fall en bue, sånn. Da har jeg en bue. Har alle bue? Eller er det bare meg som ikke har? Nei, jeg har ikke lyst på bue. Jeg har bue. Ja, men så bra. Ok, ja. Du blir nødt til å snakke da. Skal jeg gå til yellow? Snakk på nytt. Skal jeg gå yellow? Ja, gjør det du. Det er den rød. Jeg tar den. Jeg tar han rød. Jeg går mot yellow. Eller jeg tar ikke han rød. Det gjør jeg ikke. Daniel! Hjelp! Ja! Ok, det er mange etter hverandre her. Scheisse! Jeg bare løper. Ja. Yes, da har jeg nok gull til å lage bue. Ok, da kan jeg lage bue. Er det bare... Jeg løp rett forbi han ene rød. Ja, 4 gull. Jeg løp rett forbi han rød. Rett forbi. Rett forbi meg, løp han, og jeg løp rett forbi han. Så, jeg lakker merke til at det ikke var han på laget. Dere vet at Mappet laget av lefserulle, hva faen? Lefserulle? Ja, er det sant? Han var god bygger, han. Ja,
lefserull. Liksom taco-rull, eller hva det heter. Ikke taco-rull, men det heter... jeg husker ikke hva det heter. Kebab-rull heter det. Kebab-rull, ja. Jeg spiste faktisk hamburger i går når vi var på sånn der kebab-restaurant. For det var på kino i går. Så, ja, og konfirmasjonsundervisning, var det ikke? Ja, jeg så på Risen. Wow. Jeg tok en. Er det vårt lag? Er det yellow? Nei, red. Er jeg på red? Red har ikke bedden der, altså. Har de ikke? Nei. Ta bedden. Jeg er ikke på red. Ta bedden. Ja, men det var en red her. Var det redden? Jeg vet ikke hvilken base det her var. Bedden til redden. Ja, det er grønn. Ja, grønn sin var... Det er grønn, da. Han rød var på den grønne basen. Ok, men er det noen som har fire gull på meg? Sånn at jeg kan lage... Eller en gullsvart. Der er den rød. Yellow er så bra. Ok, jeg tar den. Kom igjen. Jeg tar den. Rød kommer til oss. Rød kommer til oss. Han bygger. Tar rød, faktisk. Jeg tar den. Jeg sa rød. Rød bygger. Tar rød. Yes, jeg killa han. Rød kommer til oss. Rød er på vei til oss, Danny. Ok, vi går, vi må gå. Jeg får ikke noe å rime. Nå kom ikke... Jeg tok ikke fistan ut. Så bra. Vi kommer ut til basen. Ja, det er bra. Flott da. Ja, jeg klarte det. Jeg kom til basen. Men, jeg har veldig lyst på et bedre sverd. Og da må jeg, eller, ja, jeg har i hvert fall brukt opp snart gullsverdet mitt. Jeg lager et nytt, det er viktig. Kom igjen, vekk. Hvordan får jeg den bort? Nei, det vil ikke bort. Ok, jo, nå vil den bort. Der. Ja, jeg kan lage rescue platform. Ja. Nice. Det er viktig. Det er bra at ikke rød tok bedden vår, da. Han rød fyren. Ja. Se på yellow, se på meg. Yellow. Ja, hva skjønner han? Er rød sin bedd tatt? Det kommer rød. Ikke. Jeg kan komme. Ikke lage tisser. Nei, det er ikke det du driver med. Jo, det er jo yellow. Ja, det er så smart. Ja. Det er barnslig. Det er barnslig, da. Ja, jeg er enig i det. Ok, den musen her har blitt så veldig rar. Han fikk jo alt av kors. Jeg tar den! I can take him. Jeg tar den! Ja, jeg tok han! Jeg killa han. Det er grønt, og da er det... Det er blå base. Og så... Rød base er der, ja. Vi må ta rød nå. Vi tar rød. Det der er gul. Nei, jeg fikk få dem, Mitch. Gul. Ingen som har tatt red ennå, jeg. Åh! Jeg holdt på å ta red. Det var gul, det der. Okay. Jeg tror vi skal ta rød, ja. Ja, jeg holdt på å ta red, men så fikk jeg få dem, Mitch. Få dem, Mitch. Det er kjedelig. Det er dritkjedelig. Åh, herregud, det blir skutt. Ok, nå står jeg her, og så får prøve å ta rød. Er gul tatt, eller? Vi prøver å ta rød. Jeg killa han herfra. Skal jeg ta bedden? Jeg killa han. Ta oppafra. Jeg tror jeg skal samle litt gull og så ta gull. For gull er ikke bedden. Daniel, jeg burde ikke gjøre det. Be careful. Jeg prøver. Okay, kom igjen, Daniel. Du kommer. Kom on! Jeg tør ikke. Gul kommer. Vi må ta rød! Gul kommer! Ja, men vi er på rød! Ok, jeg sperrer litt for dem. Yay! Ganske sånn.
Jeg tror en av oss skal gå og ta den. Og så skal en... Nå mister vi høyden. Vi kan ikke miste høyden. Jeg tar bedden! Herlig! Jeg tar bedden. Åh! Var jeg snill? Var jeg bra nå? Wow! Nei, fader. Han har ikke våpen da. Slå med våpenet ditt. Sorry for litt at jeg var skuldre. Ja, ok. Kom igjen! Dør du, så dør du. Jeg skal løpe! Jeg skal ikke dø! Nei, jeg kan ikke dø! Ikke dø! Ikke, please, ikke dø. Fader, altså. Nei, jeg er den eneste på laget. Ja. Kom igjen. Nei, det er en grønn. Pass deg, er det en gul bak deg? Gul tar da. Det var de som tok og... Fader! Da tror jeg vi sier det. Ja. Så gjerne del videoen med dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av datoren også. Ha det! Ha det!